Takk, president. Det er alltid mange som engasjerer seg når vi har rovdyrsaker til behandling i Stortinget, og engasjementet pleier å være ganske sterkt. Og jeg må innrømme at jeg sender ofte en sånn varm tanke til dem som forhandlet frem rovdyrforlikene i Stortinget i 2004 og 2011. Det kan ikke ha vært bare. Men skal de rovdyrforlikene ha troverdighet, så er det selvfølgelig en forutsetning at de følges opp, og at den todelte målsetningen som hensyn tar både bestandene og beitenæringen ligger til grunn. Jeg må innrømme at jeg har ganske stor forståelse for forslagstillernes ønske om best mulig tellemetode for bjørn. Om tellemetoden ikke reflekterer det reelle nivået på bestanden, hvis man opplever at det er flere ulv, snakker vi om rovdyr, så pleier det å være ulv, bjørn, befriende med et annet rovdyr innimellom. Om tellemåten ikke reflekterer det reelle nivået på bjørnebestanden, så mister jo også forlikene og forvaltningen troverdighet. Så vi må derfor alltid sørge for å bruke best tilgjengelig faglig metode. Og som den nerden jeg er, og så glad jeg er i å jobbe med rovdyr, så har jeg kikket litt på de ulike metodene, som jo egentlig er ganske interessant, for jeg synes det mest spennende er at vi har utviklet en egen metode i Skandinavia, som er tilpasset vår bjørnebestand, og den metoden vi bruker i dag er jo faglig sett vurdert som den beste. Og så synes jeg det da er litt utfordrende, og synes kanskje ikke det er særlig hensiktsmessig om vi som politikere skal definere oss som eksperter på bjørn, selv om jeg har sett at det finnes mange eksperter rundt omkring, på smittevern for eksempel. Og at vi da skal prøve å overstyre de faglige vurderingene om hva som er den mest treffsikre metoden for telling av bjørneynglinger. Jeg føler meg i hvert fall ikke kompetent til det, og det er derfor jeg håper vi i dag kan stå sammen om at vi fortsatt ønsker å legge de beste faglige rådene til grunn, og da avvise forslaget. Takk.